Sinking er antageligvis den sammenføringsteknikken som krever mest av håndverkeren, i alle fall av de vanlige norske måtene å felle sammen hjørner på. Det er også en veldig dekorativ måte å gjøre det på. Det finnes i forskjellige varianter, sånn som her, gjennomgående sinking, men også hel- og halvfordekt sinking, der enten den ene siden er skjult, eller faktisk begge sidene er skjult. Som regel nå, når man lager sinking, så gjør man det delvis for at det skal være dekorativt. Og da vil man gjerne ha gjennomgående sinking. For å få gode, tette sammenføringer i en sinking, så kreves det at man går fram på en hensiktsmessig måte. Nå skal jeg vise den fremgangsmåten. Jeg kommer til å si litt om utforming av tappene, altså vinkler og oppmåling først. Og jeg kommer til å bruke et lite verktøy som jeg har laget selv. Jeg har printet det på en 3D-printer. Tidligere så pleide jeg å lage det i messing. De er kjekke å ha for å lette oppmålinga. Hvis man ikke har et sånt, så kan man bruke en smygvinkel. Det fungerer egentlig like bra, men da må man stille inn vinkelen for hver gang. Men det fungerer også godt. Så smygvinkel er et alternativ, men nå kommer jeg til å bruke da sinkmålet. Man har en tommelfingerregel som sier hvordan tappene skal se ut, og det er at tappene skal være halvparten av materialtykkelsen på det breieste. Og når jeg snakker om tappene, så snakker jeg om den delen som vi ser komme ut her, bendeveien. Så tappene skal være halvparten av materialtykkelsen på det breieste, og halvparten av den breie siden på det smale. Det første vi gjør, det er å markere materialtykkelsen. Da legger vi bare biten opp hverandre og tegner av bredden der. Og nå skal tappene være altså halvparten av materialtykkelsen på den breie siden. Nå har jeg ca. 20 mm litt under det, da, men jeg tar utgangspunkt i det. 20 mm planker. Da skal den være ca. 1 cm da, på andre siden. Tappebredde. Så da starter jeg med det. Markerer en tapp på hver side på 1 cm. Og så ser jeg nå bare kjapt over hvor mange tapper det vil være plass til her, og da er regelen at en tommelfingerregel igjen, at man har ca. 2 tappebredder mellom hver av tappene. Og da passer det veldig fint å ta en tapp på midten på denne her, så det blir 3 tapper. Når jeg tenner av tappene, så starter jeg med å gå rett opp hver av sidene her. Og så var det her den breie siden av tappene, det vil si at jeg legger skråen, så at den skrår ut på sidene, og smalner av tappene, så at det blir sånn der, blir skrådd ut på den siden. Tilsvarende ut på motsatt side. Så inn der, sånn at de smalner av. Og nå kan det være lurt å allerede nå markere hva som skal bort. For det er fryktelig fort gjort å få det feil. Sånn. Og så skal de gå rett ned på motsatt side her nå. Det første jeg gjør, det er å sette et hoggjern inn mot streken med flatsida mot streken der jeg skal skjære bort mellom tappene. Og da setter jeg hoggjernet med en ørliten avstand til streken. Og når flatsida inn mot streken og den skråsida ut, så vil hoggjernet flytte seg inn mot streken når jeg slår. Jo lenger unna streken jeg starter, jo hardere må jeg slå for å komme bort til streken, jo dypere kommer jeg. Jeg vil ikke så veldig dypt igjen, jeg vil bare ha en ørliten kant
mellom, så at jeg kommer, kan slå ned uten at jeg flytter meg forbi streken. Hvis jeg setter hoggerne rett på streken og slår ned, så vil hoggerne flytte seg inn forbi streken, så at vi kommer for langt inn. Så bare et par små rap. Sånn. Så tar vi ut en liten flis her, sånn. Sånn som det. Og som alltid når jeg sager, så passer jeg på at jeg som er venstrehent, jeg har streken på høyre side av saga. Hadde jeg vært høyrehent, så ville jeg hatt streken på venstre side. Og poenget er at man hele tiden da ser streken uten å måtte se over saga. Start med å dra et par ganger, så sager jeg rett ned. Så nærmer streken man tør uten å gå over. Når man nærmer seg bånd, så stopper man. Så da blir det annen hver strek jeg tar nå, og så snur jeg trestykket og tar andre siden. Til å sage ut tre mellom tappene nå, så bruker jeg en kopingssag på samme måten som i demonstrasjonsfilmen om lamellsammenføringer. Legger sagaen ned i bunnen, og så vrir man over samtidig som man drar kraftig mot seg. Og passe på da at man ikke sager forbi streken. Sager pent og forsiktig. Og det er ikke noe poeng å prøve her å være helt nøyaktig i bånd. Da går man bare over kant, over, går for dypt. Det er lett også å ta ut resten med toggeren etterpå. Det drar et par kraftig, og så sager man ut tappen sånn. Og i og med at vi har nå slått ned allerede kantene, så har vi et fint merke her å sette hoggerne i. Så setter alltid hoggerne da med flatsida inn og hogger rett ned. Hogger cirka halvveis gjennom, eller litt forbi det. Passer på å ikke hogge av tappene, for nå skrår de innover, så at vi må skrå gjerne litt på samme måten. Prøv å unngå å hogge gjennom for å unngå å hogge ut, lage noen utrivninger. Når det gjelder utrivninger, så inne i tappene, inne i bånd, så i NV-en her, der vil det nesten alltid komme litt utrivninger, og det spiller ikke noen rolle. Sånn styrkemessig, så har ikke det noen betydning. Når man lager sinker, så lager man ett og ett hjørne. Så at de fire hjørnene som man da så gjerne skal ha sammen til slutt, de vil bare passe sammen. Et og et hjørne som passer optimalt sammen. Så er det viktig å merke, sånn at man hele tiden vet hvem hjørne man holder på med. Sånn, pass på å renske godt ut i hjørnene. Og sånn. Så da er tappedelen ferdig. Vi kan starte på sinke, det som vi kaller for sinkestykket. Og det merker vi på samme måten, bare passe på nå at vi legger den smale siden av tappene ut. Setter i kant. Sånn som det. Så merker vi da i bakkant av tappene, for å markere dybden, også sidene. Da får man en litt sånn grov opptegning, sånn som det. Og så bruker man da sinkemål, eventuelt smygvinkel og vanlig vinkel til å markere bedre. Og til å tegne opp resten. Thank you.
Så kan man teste da til slutt og se at det at den glir greit sammen. Man skal ikke bruke noe særlig press på dette her. Man skal heller ikke være noe gliper, så det er liksom litt, nok så mye å gå på her på den. Når det ser bra ut, så kan man ta på lim. Da er limet tatt, og jeg kan pusse over. Begynner med litt grått papir, og så går over på finere og finere. Da er sinken ferdig. Så som dere ser, så er det en ganske kjapp og grei teknikk dette her også. Så mye av trikset, det er mye av hemmeligheten der, så bruker riktig verktøy til rett operasjon. Og selvfølgelig det også å ha trent seg litt med sag og hoggjern, sånn at man kan jobbe presist. Men utover det så er det en ganske kjapp og grei teknikk å mestre. Dekorativt og solid blir det.